Nils, du har gått mange langløp, og hvis man kanskje kan beskrive langløp med ett ord, så er det muligens kaos. I alle fall for deg som ikke tilhører eliten. Dette er fra fjorårets Marcialonga. Og det vi kan se om det klippet her, det som er god vin, det blir bedre og bedre. Og bedre. Og folk må gå inn og se dette klippet og ta deg tid til å se hele klippet. At det her går bra, det er ikke til å... Det gjør det sikkert ikke heller. Nei, nei, det går jo ikke bra. Og, det, nå, og plutselig så baler det seg på noe voldsomt. Er det, ja, det er så gøy. Kan man gi noe... Hva er det, altså, det her er... Hvor, litt filming, rett og slett. Fotballfilming. Og så legger seg ned, ja. Hvilket parti av løypa er det her? Nei, det er jo ned fra... Jeg husker ikke akkurat hva den lille byen heter, men det er ned fra en sånn liten småby der, etter at vi har passert gjennom den. Ja, men norsk flagg som sitter litt her, ser vi også. Oi! Det flagger jo. Det klippet er mye lenger. Altså, se hele klippet. Ja, se, ja, hele, ja, ja. Se hele, se hele, se, eller se, se hele. Både på nynorsk og bokmål kan du se. Ja, ja, det, ja, det bør du absolutt, absolutt gjøre. Og altså, når Klæbo i NM tryner og brekker staven, så skjønner du at alle kan gjøre det.